Ja, da var vi på arena. Klart start om en halvtimmes tid. Skal vi kjøre litt oppvarming. Og så blir tida det den blir. Så har du lyst, så heng på. Myrthe-Lise Stornér Tolov, gått ut til Lillehammer. Her akkurat passert startmatta fra Akropolis sykkel. Det altså Kjetil Vågnes. Jo. Tak, tak.
Ja, det var ujant. Det er 23.